Janne og Ståle, begge to med brann som utfordring i helga. Du, Ståle, først. Hvilke forventninger har du til cupfinalen? Nei, det har vi store forventninger til. Det er en kjempekamp, og det er en opplevelse for guttene, og vi gleder oss ordentlig. Vi var med i forrige fjor, og vi mistet den i fjor, så de ser frem til det, guttene, og vi gleder oss skikkelig. Hva betyr det for klubben at juniorene gjør det bra, Janne? Ja, det betydde mycket det. Nu har vi varit i en G16-final och till och med vunnit den, så det är väldigt bra. Det betyder att vi jobbar bra underifrån. Det, att vinna är kanske inte det allra viktigaste när vi pratar utveckling normalt, men när det kommer till NM så är det fullt tillåtet att gå för seger och se det som en utveckling också då. Och så lar du slippa på et par av dine spillere som Ståle får lov til å bruke og fortelle om det, er det Mitsjø og Mors det snakker om? Ja, jeg vil at om det er Mors siste sjanse å være med i en NM-final, så even om det er viktige, veldig viktige poeng for klubben på søndag, så kan vi være med, at Mors får være med og bidra for egen del og for klubbens del og for Ståles del, så vil vi det, så får vi være kloke med de minutterne, for at vi behøver sikkert utnytte ham på søndag også, så fikk han jo en smell nå i går når han var så bra da, så vi skal se over det også, skal vi være kloke, men jeg vet at Mors selv vil være med og bidra også til seger både på lørdag og søndag. Er vi favoritter på lørdag, så det? Vanskelig å si, men siden vi har hjemmebane her, og så ser jeg oss på en måte som en knapp favoritt, det gjør jeg, for vi har såpass et godt lag og har hatt gode resultater, og så. Men det er vanskelig å si. Brann er et solidt bra juniorlag, og det er nok det beste norske juniorlaget vi har møtt til nå i år. Så det ble en tøff match, men guttene er godt forberedt og klar til kamp. Dette kan jo bli prikken over igjen på en veldig god sesong for dine gutter. Ja da, G16 vant finalen dem også, og så får vi håpe at vi klarer det vi også. Men som sagt, det er en tøff match, og det har vært en lang sesong, så det gjelder bare noe å mobilisere og få ut det beste ut av hver enkelt nå på lørdagen. Og så på søndagskveld, Janne, da er det nye tre poeng for A-laget det står om, og det er nok en viktig kamp etter at vi slo Fredrikstad. Ja, det er det, og det var viktig å holde nollen, det var viktig å ta tre poeng i går, og så var vel så der med kjenslen direkte efter at presterer vi tilrekkelig i andre omgången. Jeg tror ikke vi skal greve for grovt i det, utan kjenne at det kommer ny energi, og at vi skal være der, og at det skal være det som vi var i första och kanske en lite till mot ett bra brandlag. Två brandlag hem med tap. Kan vi bli enige om det? Ja, det satsar vi på. Vi satsar på det.